Helse Midt har over 15 000 ansatte som bærer alle helseforetakene. Hver dag gjør de sitt ytterste for å sikre innbyggerne sin helse. Men iblant kan det være mangel på både ansatte, tid og penger. En av de her 15 000 er Else. Else har arbeidet i helsevesenet i mange år. Selv om helsevesenet i Norge er veldig bra, er det også mange utfordringer. For eksempel trenger vi å utvikle ny teknologi. Vi trenger også å utvikle prosesser som gjør at arbeidet kan utføres på mer hensiktsmessig måte, slik at kvaliteten kan forbedres. Ofte er det sånn at de som arbeider i helsevesenet og har god kunnskap om utfordringene, er de som kommer med de beste løsningene. Jeg har en god idé! Men finnes denne ideen fra før? Er det flere som vil ha nytte av den? Hva med finansiering? Hvordan skal jeg få tid? Og kan jeg fortsatt publisere resultatene? Ja. 1, 2, 3. Jeg trenger hjelp! Heldigvis for Else finnes det en løsning på problemene hennes. Technology Transfer, populært kalt TTO, er det hjelp å få. TTO ble startet av NTNU i 2003 for å hjelpe de ansatte der med å realisere gode ideer. I 2012 ble Helse Midt medier, slik at de ansatte der også kunne komme for å få hjelp med sine ideer. TTO har over 20 ansatte med ulik faglig bakgrunn. Her finner du ingeniører, patenteksperter, jurister, markedsførere, økonomer og medisinere under ett og samme tak. Siden 2003 har vi mottatt og hjulpet over 1000 ideer. Mange av disse ideene har blitt realisert, og er i dag samfunnsnyttige produkter eller tjenester. Det økonomiske overskuddet har gått tilbake til idehaver og forskningsmiljøene. Vi holdt på Gløshaugen i Trondheim, men bistår alle helseforetakene i Midt-Norge for å hjelpe dem som har gode ideer. Dette opplevde Else når hun kom til oss med ideen sin. Når Else kommer til TTO med ideen sin, møter hun Siri og Jørgen. To av prosjektlederne våre innen helse. Alt som blir diskutert hos TTO er 100% konfidensielt. Jeg har en idé, men jeg er usikker på om det finnes fra før. Det kan vi hjelpe deg med, vet du. Vi har egne patenteksperter, som undersøker om lignende ideer er patentert tidligere. Det kan være lurt å komme tidlig, slik som du har gjort nå. Men må man alltid søke patent? Nei, det er ikke alltid nødvendig, men det er sånn at vi må vurdere i hvert enkelt tilfelle. Men kan jeg publisere det her da? Publisering er ikke noe hinder for å søke patent. En må bare sende patentsøknaden først og publisere etterpå. For å forstå en idé er det viktig at vi blir kjent med hva som ligger bak. Vi vurderer en knippe faktorer vi vet må være på plass for at prosjektet skal bli en suksess. Er det bare Else som ser det behovet her, eller er det flere som vil ha? Ofte er det sånn at når man har et behov, er det også mange andre som har det samme behovet. Den eneste måten å finne ut av det her på er å spørre. TTO utfører markedsundersøkelser både nasjonalt og internasjonalt for å finne ut av det her. For at vi skal kunne gjøre jobben vår, er det ekstremt viktig at Else er motivert. Hun må være en ordentlig ildsjel. Hvis ikke Else har tid eller ønsker å være denne ildsjelen, så må vi finne noen andre som kan ta jobben. Det er viktig at man ikke blir sittende alene og arbeider med ideen sin, men at man har flere å spille på lag med. Derfor er det viktig at Else har flinke folk rundt seg. Noen gang er teamet klart med å få høre om en idé, men dette kan også komme på plass etter hvert. Forankring er fort gjort å glemme, men det er veldig viktig. Det blir mye lettere for Else å lykkes hvis kollegaene støtter. Forankring er noe man må jobbe med under hele prosjektet. Når vi har sett på alle de her suksessfaktorene, behov, idé, ildsjel, team og forankring, da har vi fått et klarere bilde av potensialet til ideen. Progresjon i prosjektet er viktig.
Noen ganger kan det haste med å få ideen videreutviklet. Da kan vi frikjøpe Else fullt eller delvis fra den daglige driften i klinikken, slik at hun får tid til å arbeide med prosjektet. Veien fra idé til ferdig produkt er langt fra gratis. Vi har egne programmer i Forskningsrådet og NTNU Discovery som vi har spesiell tilgang til å søke på. Frem til i dag har vi skaffet over 500 millioner kroner til prosjektene våre. Det er viktig å finne ut om ideen virker. Det gjør vi ofte ved å lage en første versjon, en prototype. Noen gang kan ideen beskyttes med patent. Eller det kan søkes om designbeskyttelse. Vi har egne folk som jobber med å beskytte ideer, og som har lang erfaring i å skrive patentsøknader. Det stiller store krav til nytt utstyr, medisiner og løsninger før det blir tatt i bruk. Og som regel må det gjennomføres kliniske studier. TTO bidrar da med finansiering og kontakt med de regulatoriske myndighetene. Når Else har kommet så langt med oppfinnelsen sin at den er klar for å lanseres på markedet, da er det hovedsakelig to veier å gå. Et alternativ er å selge rettighetene til oppfinnelsen gjennom lisenser. Da vil det være et firma som sørger for at oppfinnelsen kommer på markedet, mens Else og teamet får betalt dersom det blir et suksess. TTO har forhandlet fram en lang rekke lisensavtaler. Den andre måten å gjøre det her på er å etablere et nytt selskap. Else kan velge å jobbe i selskapet eller å fortsette i den jobben hun har i dag. TTO har etablert mange selskap sammen med idehaver, og er med å støtte Else hele veien med sine erfaringer. Else er nå tilbake på klinikken og har tatt i bruk den nye oppfinnelsen sin. Ja, men det her ser fint ut. Kjempebra. Sånn gikk det med Else og ideen hennes. Som du ser, er hun godt selskap med andre oppfinnere vi har jobbet med. Hun er forresten allerede i gang med sin neste idé. Nå vet du litt om oss, og hva vi kan hjelpe deg med. Resten er opp til deg.